Ja, Segerforsby hører jo nær sammen med Børnertiden, som kom to år før. I årene 1913 og 15 kom de, og de befinner seg kronologisk i grunnen midt i forfatterskapet. Og også på mange måter tematisk, de har forbindelser, det gjelder persongalleri og andre ting, både fremover og bakover i forfatterskapet. Disse bøkene kan vi jo også se som uttrykk for Hamsuns skuffelse over det moderne samfunn. Han ser jo det som et forfall som foregår med overgangen fra, skal vi si, jordbruk og fiske til moderne masseproduksjon og hele det moderne samfunnet, over pengehusholdning og så videre. Og like etter så skriver han jo da Markens Grøde, som jo nettopp søker tilbake til det opprinnelige, det avgjort førindustrielle samfunn. Han tegner Isak Sellenrå, markgreven og nybyggeren, landnomsmannen, som han kaller ham, 900 år gammel, og igjen dagens mann. Det er han han liksom vil knytte håpet til, framtidshåpet til denne urskikkelsen.